på TV i utlandet eller på film i utlandet, så har man ikke teksting slik vi har her i Norge. Det man gjør er at man legger på stemmene med landets egne stemmer på filmen, slik at man kan se en president Carter plutselig snakke fransk, eller en cowboy kommer løpende inn i Tokyo og sier Det blir jo litt merkelig, så vi tenkte at vi kunne prøve noe lignende her i Norge. Og vi fikk låne en liten filmbit fra Columbia Warner med en del kjente amerikanske filmskuespillere. Og så snakket vi da med vår meget dyktige Rolf Just Nilsen og ba ham legge på norske stemmer. Men for at vi skal vite litt om hva filmen dreier seg om, så tror jeg vi skal få en liten innledning først. En av vårens skandaløse storfilmer er den amerikanske Mord med døden til følge. Og nå på vårparten kunne det jo smake med litt mord. Her er den dyktige filmskaperen John Dong Federico Kurt Asmaralda lagt handlingen til et avsidesliggende slott, like i Surbridge utenfor Kanada. Intrigen er enkel, men uhyre komplisert. Her får vi presentert noen av de mest kjente av detektivene innenfor kriminallitteraturens historie. Verten på slottet er den eksentriske og eksotiske krimolog og fugleelsker Viscount de Larsen Laringitt. Og på slaget 12 om natten har de alle fått vite at en av dem kommer til å bli myrdet. Og moro blir det. Ja, for sjelden har vi sett at mord er blitt skildret så humoristisk, men likevel morsomt. Artig er det også å legge merke til at også her er mennene i overvekt. Hvor er alle de andre ene? Andre? Hvilke andre? Denne gåten med middag og mord begynner jeg å skjønne nå med entréen til han Monsieur Perrier. Det er soleklart hver eneste kjente kjendisnus han er jo her. Fem av oss på hver eksakt, darling. Tre er allerede. Det er to som ikke er her. Miss Jessie Mabels fra England. Og sist er... Sam Diamond fra San Francisco. Jeg kjenner til dere. Dame er i blodrød kjole, min sekretær og elskerinne, Miss Tess Skaffington. Altså, han kutt ut da. Og beklager, snippa. Miss Skaffington får litt hefta når jeg går rett på sak. Men vi er jo tross alt i en brutal bransje, enig mine herrer. Jeg nekter å godta mordsak som business, Mr. Diamond. Hva har dette med møte vært å gjøre? Hold kjeft, Mr. Perrier, som ble styrtrik på hjembrennsalt. Gauka laget karsk og sånn klunk på dung fikk unna hver dag, og hver slant den gikk inn i en sveitsebank. Tre turer årlig ble en ganske rund sum sorte penger. Jeg får 50 spenn dagen, jeg flytter utgifter, jeg mine herrer. Jeg skylder denne skrepa tre års lønn. Stemmer ikke det, Puss? Penger er ikke alt, Sam. Riktig, Puss. Så hvis en av dere sull ikke kan skaffe dama et lite billig glass hvitvin, så tar jeg en titt omkring for å finne meg et toalett. Jeg har pratet så mye at jeg har fått rent blærespring. Dere må tilgi Sam. Han ble skutt i huet nå nylig. Han skulle ikke engang vært utskrevet, han. Jeg på min del synes mannen er glitrende ærlig. Ikke da. Mest jeg ser ikke Mabels oppleierske. Miss Mabel, så skulle da våre veier møtes. Jeg har beundret dem helt siden jeg var sånn bitte liten detektiv. Takk, Mr. Wang. Jeg er Jessica Mabels. Dette er Miss Witters, min dadda. Nei da, så på beinet mitt da. Asj, om jeg kan se seg for. Jeg tar gjerne en liten knæst, Mr. Charlesen. Jeg tror at de fikser det for en tørst eldre dame. Med glede, madame. Hvem er du gammel, da? Sam. Jessie, baby. Sam Diamond. Mr. Diamond, de har et kulehull i ryggen. De skal ha sett den andre karen. Stille! Har du hørt så stygg låt, sa hun. Ekstasien. Nå begynner han på han igjen. Naturligvis han opplever det store en gang til. Men hvorfor det? Det er statens filmkontroll. Det er sensurert.
Ja, altså Rolf Just Nilsens forskjellige stemmer.